Jeg kan først bare bekrefte det statsråden sier om medaljeseremoniene. Det er alltid en stor ære å delta der, og den muligheten får vi da igjen på fredag. Komiteen har også benyttet anledningen de 2 gangene vi har vært i Afghanistan til å hedre våre falne med kransenedleggelse og tale. Vi har også deltatt ved tilsvarende seremoni på Forsvarets minnedag når vi har vært i Washington. Så det er gode tradisjoner som man både fra regjeringens og Stortingets side ønsker å videreføre nettopp for å anerkjenne og hedre både de som har tjenestegjort og de som har måttet gi det ytterste offer. Spørsmålet mitt relaterer seg til det som både forsvarsministeren og jeg var inne på når det gjelder kompleksiteten i å trekke seg ut. Og spørsmålet er hvordan vil man fra norsk side sikre tilstrekkelig styrkebeskyttelse og koordinering i den samlede allierte uttrekningen? Og forsvarsministeren, hvordan vurderer han det opplegget som nå ligger for Faryab? Statsråd Espen Barth Eide, vær så god. Ja, det var 2 spørsmål, og hvis vi får ta det siste først. Når det gjelder Faryab, så mener jeg at vi er i ferd med å utvikle en god plan for det. Der vil allierte, ikke minst tyske styrker, bistå, amerikanske spesialstyrker, helikopter, og den afghanske hæren som vi selv har trent opp, vil inngå i en helhetlig pakkeløsning for hvordan vi får vårt materiell og våre personer ut, mens vi altså er i stand til å gi styrkebeskyttelse til den siste soldat har forlatt Faryab, og leiren er overlatt til afghanerne på en god måte. Det er krevende, og vi har ingen tid å miste i å få gjort dette på en riktig måte, men jeg mener at det er de riktige instinktene og grepene rundt det når det gjelder Faryab. Når det gjelder det bredere spørsmålet om hele avviklingen, så tror jeg bare vi skal være ærlige og si at når hele ISAF skal reise hjem, så blir det kanskje tidenes største logistiske operasjon. Jeg tror skal man sammenligne med noe annet i historien, må det være hjemreisen til USA etter 2. verdenskrig, men det skjedde i fred. Nå skjer det i en mer komplisert sikkerhetssituasjon, og det må vi bare ha mest mulig oppmerksomhet på. Ine Marie Eriksen Søreide til replikk nummer 2. Vær så god. Ja, det var en god avslutning på svaret, fordi det leder meg over til mitt neste spørsmål. Og da komiteen var der for 2 år siden, så var jo veldig mange i ISAF opptatt av at man ikke bare måtte se spørsmålet om sikkerhet provins for provins, men også se helheten. For risikoen er jo alltid til stede for at dersom det roer seg et sted, så blusser det opp et annet sted. Og spørsmålet i den sammenheng er jo hvilke beredskapsplaner og eventuelle ressurser finnes det dersom man plutselig står overfor en situasjon der man midt i en kritisk uttrekksfase opplever at opprøret plutselig blusser opp igjen i områder der vi er til stede og der vi skal trekke oss ut. Statsråd Espen Barth Eide, vær så god. Igjen et veldig viktig spørsmål, som jo er et spørsmål som er på ISAF-nivå. Her tror jeg det er viktig å sende 2 signaler samtidig. Det ene er at vi mener alvor med å avvikle ISAF innen 2014. Det tror jeg er et viktig politisk signal, slik at afghanske aktører faktisk tilpasser seg det og tar det ansvaret de før eller siden må ta, og ikke bare skyver på det. Derfor bør vi ikke skape inntrykk av at det kan reverseres. Samtidig må den langsiktige strategiske partnerskapet være av en slik art at det er en viss fleksibilitet til å tilpasse seg til situasjonen. Og jeg deler nok i noen grad bekymringen når det gjelder ISAFs samlede vilje til å tenke på den siste delen av det resonnementet i forhold til den skal vi si, entusiasme som nå legges for dagen fra flere land for at det ikke er så lenge igjen.